Skal her se litt på e-læring ved Høgskolen i Bergen, og hvordan det passer inn i et litt større bilde som omgir institusjonen, og konkret hvordan vi forholder oss til det i det daglige arbeidet. Rammene rundt er jo dels den generelle teknologiutviklingen, hvordan det skaper nye bruksmåter og forventninger, ikke minst, til hvordan vi skal agere. Samtidig som det handler om hvordan utdanningsmarkedet generelt transformeres i møte med ny teknologi og nye mulige læringsformer. Innledningsvis er det vel viktig å påpeke at noe av det vi må passe oss for, er å på en måte ta eksisterende måter å bruke eller å undervise på, og så putte det inn i ny teknologi og fortsette som før. Da kan vi ende opp med ideer som det her, Radiouniversitetet, som viste seg å være lite fruktbart. Altså, vi må i stedet i hvert fall se etter hvordan ny teknologi faktisk forandrer og også de mer grunnleggende metodene som vi anvender i undervisningen. Vi kan si at vi kan dele inn kanskje denne utviklingen i 3 nivåer. Si at vi per i dag i hovedsak fremdeles befinner oss innenfor det vi kan kalle utdanning 1.0, som handler om klasseromsundervisning og relativt tradisjonelle saker, mens vi ønsker å bevege oss i retning av utdanning 3.0 med mer større åpenhet rundt undervisningen, mer åpne systemer, åpent innhold, og hvor kunnskapsdannelse skjer på en annen måte enn det gjør i dag. Og så befinner vi oss i praksis et sted imellom 1.0 og 2.0. Der tror jeg vi gjør en del forsøk med nye læringsformer og ny teknologi, men det er ikke implementert i stor bredde. Kikker litt på noen generelle utfordringer som preger både situasjonen ved HIB og for så vidt utdanningsmarkedet generelt. Dette er dels oppsummert gjennom Digital tilstand 2014. Her ved noen punkter som ble presentert av NOKUTs representant på en konferanse nylig, hvor de slår fast at veldig mye av teknologibruken innenfor utdanningssektoren er basert på ildsjeler. Noen få mennesker som egentlig drar i gang lasset, som gjør at bruken av teknologi blir relativt tilfeldig ved institusjonene. Dette bunner dels i at den digitale kompetansen hos mange av de ansatte, og jeg tror også det er fair å si hos mange av studentene, er relativt lav. Det fører igjen til at man får dårlig veiledning og oppfølging, både fra de fagansatte overfor studentene, men jeg tror også det er viktig å være klar over at vi kan snakke om dårlig veiledning og oppfølging fra støttesystemene rundt de fagansatte. Der også mangler det, og er det utfordringer som vi må ta tak i. Så slår også denne undersøkelsen fast at det her med studier knyttet til praksis er vanskelig. Og det gir selvfølgelig våre profesjonsstudier en særlig utfordring. Når vi beveger oss inn i det bildet her, så er vi på mange arenaer parallelt. Vi skal serve ting som skjer hjemme, eller for så vidt på kontoret. Mye skal skje på nett, altså digitalt, og mye skal fremdeles skje i klasserommet. Og vi må se på hvordan vi på en måte metodisk angriper de ulike arenaene, hva som egner seg å gjøre hvor, og ikke minst i hvilken grad og hvordan vi oppnår å ha en infrastruktur som støtter de metodene som vi ønsker å legge opp til. Forsøksvis har jeg plassert en del fenomener innenfor de her 3 kategoriene, og vi ser at bildet som vi må forholde oss til å jobbe med blir veldig komplekst.
Så kan vi kikke litt på noen generelle trender som preger utdanningsmarkedet, og som selvfølgelig også er noe vi må ta hensyn til ved Høgskolen i Bergen. Det kommer jo stadig rapporter internasjonalt innenfor EU-området og nasjonalt som peker på hvordan vi skal være innovative innenfor undervisningssektoren, og hvordan vi kan modernisere oss og komme videre og bruke ny teknologi på nye måter. Så det mangler overhodet ikke på rapporter og ideer som peker på hva vi kan gjøre. Det som preger situasjonen i Norge, er at veldig mange innenfor utdanningssektoren synes å være ganske positive til ny teknologi. Det vil si de er positive når de snakker om det, men når det kommer til å ta teknologien i bruk i praksis i sitt eget arbeid, så viser det seg å være langt mer restriktive. Et litt pussig paradoks faktisk i den norske konteksten. Det som imidlertid har skjedd i Norge, er at vi har fått en egen NOU, og det er ganske unikt for Norge, om MOOCs. Så kan vi diskutere hvorvidt MOOCs i hele tatt er noe som rettferdiggjør å ha en egen NOU. Jeg er kanskje litt usikker på det, men samtidig så er det ingen tvil om at denne utredningen diskuterer mange problemstillinger som er mer generelle, og som det er viktig å trekke fram. Hvis vi kikker litt på egenskapene ved MOOCs og reduserer det litt, så er vi kanskje ved en slags kjerne her av ting som det kan være vesentlig å jobbe videre frem mot. Økende grad av læringsfellesskap, altså et økende grad av samarbeid om læring, er et slikt kommende fenomen. Åpne ressurser er åpenbart noe som kommer sigende, gjerne knyttet til lisensiering som tillater gjenbruk av undervisningsmateriell. Og man ser i hvert fall et ønske om større form for nettverksaktivitet på tvers av plattformer, slik at man i mindre grad er låst innenfor en undervisningsplattform, noe som også har betydning for metodeutvikling. Så kommer vi jo ikke unna at vi har noen rent formelle rammer som utdanningen skal inn i, blant annet knyttet til at det skal være basert på fastsatte læringsmål. Det her med åpenhet på ulike nivå er noe av det som fremheves i veldig mange sammenhenger. Og innenfor det vi kan kalle åpen utdanning, eller open education, så har vi for det første det vi kan kalle åpne prosesser, som går på at utviklingsprosessen er åpen, selve studiet er gjerne åpen, man er åpen om vurderingsformer, hvordan det foregår. Man er åpen i forhold til forskningen som foregår på utdanning. Og man ønsker en åpen innovasjonskultur. Så er det her med åpent innhold, altså det at alle skal ha tilgang til undervisningsinnhold, som henger nært sammen med åpen infrastruktur, som også involverer åpne standarder, og ikke minst åpent og fri tilgjengelig programvare. Og alt det her går inn i en litt sånn større åpenhetskultur, som er ønsket i hvert fall innenfor utdanningssektoren. Ved Høgskolen i Bergen så har vi forsøkt oss på å være åpne rundt i hvert fall flere av nettstudiene våre i en årrekke. Disse ligger på nettet fritt tilgjengelig. Det koster penger å få studiepoeng og veiledning, men selve studiemateriellet ligger ute fritt tilgjengelig. Og dette studiet multimediejournalistikk er et eksempel på det. Det er også viktig å være oppmerksom på at det skjer en del viktig utviklingsarbeid i Norge.
en slik kommende UH-sky, altså et forsøk på å etablere samdrift mellom utdanningsinstitusjonene og tilby en litt større plattform for nettjenester knyttet til de her åpenhetsprinsippene som jeg har snakket om. Og jeg synes det er spennende at det her prosjektet da, i regi av Uninet ser på OpenStack, som er et veldig interessant system for tilgjengeliggjøring og bruk av innhold på nett. En siste utfordring er knyttet til det vi kan kalle i stort mobilisering. Det at stadig flere studenter og lærere bruker nettbrett og mobiltelefoner når de leser og produserer innhold. Og sammen med hensynet til universell utforming, så mener jeg at dette taler svært sterkt for å jobbe med webapplikasjoner som da er adaptive og kan tilpasses ulike plattformer etter behov. Dette da i stedet for en utvikling som kunne gå i retning av systemspesifikke apper. Ja, jeg vil si litt videre om utvikling og rammer ved HIB, og konkret implementering i den neste videoen.